jeg har det greit. Men så jo da spørsmålet, hvor går grensen på hva som rik og fattig? Men jeg føler meg ikke fattig. Så penger et litt sånn sårt tema som man ikke skal tulle med, tror jeg. I hvert fall ikke i offentligheten. Penger. Har du ikke penger, så... Går du på NAV? Nei, det ikke helt min stil, tror jeg. Nei, ikke min. Hadde jeg skutt meg selv sammen på, faktisk. Ja. På brygget her. Nå har du lurt meg til Tøyen-senteret for å få fram en eller annen teit reaksjon, tror jeg. Jeg har aldri vært her før. Jeg kommer nok ikke tilbake, eller tror jeg. Det er veldig mye ymse mennesker her. Ja. Jeg ser alkoholisme, jeg ser... Ting er ikke som det skal være, da. Det er et belastende sted. Jeg holder på verdisaken min, da. Sånn. Jeg ser ikke så veldig mange oljebarn her, nei. Og oljeinnvandrere, da, ser jeg. Du kan få litt sånn av meg her. Nå har arbeiderklassevann. Nei, du føler deg ikke redde. Du blir ikke ranet hvis vi skal gå hjem. På Grønløkka i Oslo sentrum, så kan du ikke det. Jeg kan ikke gå gjennom Grønland uten å bli ranet. For å få et bord sånn som vi har nå i kveld, så koster det 30 fattige barn i Afrika. Så det helt vondt å tenke på. Vi driter i regningen. Kjører liksom! Vi driter om det her! Nå kjører vi! Splice stanser pengeinnsamlingen. Torsdag kveld startet gründer av Stay Classy Thomas Holstad en innsamlingsaksjon til seg selv. Fredag bekrefter Splice at de har stoppet innsamlingen. Målet til Holstad var å samle inn 500 000 kroner. Han endte med å motta i underkant av 9000 kroner. Teknikk opparbeidet med mange år. Du skal ikke sitte og bruke teknikk på meg. Det er teknikk, eller det er jo det egentlig, men det handler litt om at... Det blir jo manipulasjon. Hvis du skal sitte og bruke teknikker på meg, så er det jo manipulasjon. Ja, det kan jo godt være. Men det er ikke det jeg prøver på.